Sånn som jeg frykta i går, så er det en grå og trist dag i Merida i dag. Det skal holde seg på 19 grader hele dagen omtrent da, småregn. Vel, det blir jo forhåpentligvis snart bedre. Vinden har økt litt i styrke. Det har begynt å komme litt regn nå. Nå har det ikke regnet her siden i mai. Altså med alle de lidelsene vi har, de prøvelsene med koronavirus og sånt, så synes jeg ikke vi har fortjent dårlig vær. Eneste positive som har skjedd siste døgn er jo at Donald har fått korona. Men vi kan ikke gå ut og feire det, for det er både kaldt, iskaldt. Og så regner det. Regner? Vi trenger ikke regn her. Regnet kan holde seg i Castilla León og Castilla La Mancha, så kommer det rennende ned til elvene våre. Vi trenger ikke regn. Lurer på om det regner hos Ove også. Stakkars mann, holdt jeg på å si. Men jeg synes ikke synd på han, for se, han løper der uten munnbind. Han løper der uten munnbind, så da kan han bare bli så bløt og syk. Han vil ha dette dårlige været, men han er så respektløs at han løper uten munnbind. Det er ikke meldt mer enn 18 grader i dag, og det er ikke så mye regn som er meldt. Det er liksom uttrykk for regn så å si hele tiden. Stinker skikkelig av kanalen. Det kom nedbør igjen, så jeg måtte søke tilflukt under trærne i parken. Jeg er russe der i dag. Jeg har knappe sett parken så tom. På dette tidspunktet er cirka klokka 12. Men igjen, når man ser på været da, så er det kanskje forståelig. Det må være parkvesenet som har hjulpet dem, eller manipulert dem litt i ungdommen. Thank you.
Det er så dårlig vær, så dette tror jeg du skal helt tilbake til meg for å finne. Kalt. Det har gått flere regnbyger, og det blåser sånn helt sinnssykt, sånn som det bare pleier å gjøre hos Ove. Det er helt sprøtt. Nå holder de på å åpne, eller de har nettopp gjort det da. Stortinget. Der hevder de at koronakrisen har øket folks tillit til myndighetene. Det kan jeg ikke tro. Altså, jeg vil jo si at all tiltro til myndighetene har forsvunnet, så lenge at de bare åpner opp og åpner opp og åpner opp, og ikke påbyr masker. God morgen, eller god dag. Det er fra San Miguel. Litt forsinket dessverre. Ja, så dere ser seg det overski, og da kommer det regnet ut over dagen i dag. Ligger rundt en 26 grader, og ja, altså, hvor mye er det på natten? Det er ikke så godt å si, men det blir ikke mer enn 17 grader i hvert fall. Ellers så kommer det blåse ut over ettermiddagen. Faktisk startet opp med 10-12 meter i sekund. Og solo, ja, vi får kanskje se den i kveld. Så men han går ned, det blir 14 minutter bort, der var det det. Så sånn er vær i dag. Ha en riktig god dag. Hei. Det viktigste er at smittetallene øker i hele Europa. Ja, jeg må rett og slett bare ta med en ekstra oppdatering av været. Se her. Se helt forferdelig. Helt forferdelig, se. Se hvordan det blåser, og så er det regn i luften. Jeg tror ikke jeg har sett så kraftige vind her noen gang før. Det er helt grusomt. Og så er det regn også i vindkastene. Skikkelig surt. This is their new hoax. New hoax. It's going to disappear. One day it's like a miracle. It will disappear. This is their new hoax. You know, a lot of people think that goes away in April with the heat. The risk to the American people remains very low. This is their new hoax. We have it so well under control. I mean, view this the same as the flu. We pretty much shut it down. This is their new hoax. We're in great shape. Quiet, quiet. Don't be rude. You are fake news. Go ahead. Put a mask on it, When needed, I wear a mask. When needed. I don't wear masks like him. Every time you see him, he's got a mask. He shows up with the biggest mask I've ever seen. $700,000 i skattefradrag for denne sveisen er noe så sin sak. En annen er at Trumps kritikere nå værer håp om at bildet av USAs president som en suksessrik forretningsmann skal rakne. And I wrote this song about America. It's called In the States. Charlie will take us off to another world. Thank you.
trying to make a break. Then you're in a gambling mistake. But if you're only on the take, don't ever state your mind. Thank you.
Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde, er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Med det så fremgår den der kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmet fra evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet, med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette litte lokalet her. Tusen takk for vekkere ord fra Narvild, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Det er en belastning.
at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Plutselig at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og det er jo Flammer og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Godbrands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Og igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sånt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det er hentet at,
at disiplene også bryt loven, og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Y aunque
aunque los vientos de la vida soplen fuerte. Soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré.